Siden G 19. januar har ungdomsarbeidet dratt til Impuls i Stavanger. Der fikk de møte 3000 andre kristne ungdommer, lovsynge, delta på spennende seminarer, spise god mat og bygge fellesskap med hverandre. Vi hadde også teamsamling i forbindelse med G19 i januar, og har hatt en G19 til i februar etter det. Vi hadde gamingkveld på Kleppe Bedehus, og Tenzing har vært på vinterfestivalen i regi av KFK KFM Bjørgvin. Vi har hatt samlinger med lederkursene våre og konfirmantsamlinger i alle kirkene våre. Ungdomsarbeidet har også hatt fellesleiren sin, Camp Alive, som i år var på Skjærgårdsheimen i Øygarden. Der fikk også de som går på lederkurs prøve seg i praksis. Planlegging til godhetsdagen og konfirmantlærer i full sving. Vi jobber også med planlegging frem mot påskenatt og felles påskedagsgudstjeneste i Storstrøm kirke. Og med all den planleggingen er vi nå klar for å høre om alt det kjekke som skjer fremover.